kan segla for ytterne vind. Ja, det er godt shit. Altså, nu er det påske. Sola skiner, svarte både her og der. Du ser, hun shit. Gå med påske, pirot i hele. Hun shit. Alt som måtte høre påske til. Skitt! Jeg er på plass en ørlita plesine bare for å smøre siste ekskjæringen. Så nå er det å finne, nå er det å finne fram ekskjæringen. Lukta siden 2050, eller da var det ekskjæringen. Så maldes jeg på noe sånn her i fader! Men, nå skal vi finne deg igjen. Jeg har de på loven. Her er de her bak, ja. Herre min skåpas glede! Oddvar Brå var jo kraftfødde, han følte seg her, va? Så når dette her er bare test, så går du, altså når du setter dinget ned i kattskit, kan du gå rett opp. Du kan gå rett, hundskit, svedjene med om det. Så kommer du på toppen, hva har du i bak i setje, forhåpentligvis hundskit. Ellers så blir det en helvetes tur ned igjen. Se hvor fein og vei på livet, så faen for det. Haldis Vesos, det er antageligvis. Kan ikke han? Ja! Se, trøktøfle, kan du bruke til alt, så sa Tausa. Ja, ja. Tiden flyr, og vi med den. Ja, faen! Dette her er jo meget gode greier. Hei, Kristina, jeg er jo kjent, så er det jo. Da får si at det er bøvelse, altså, nede i hjørnet. Men, en riktig god påske fra selveste Kjellen Vigseth. Og etter å sette inn i fantastiske vidøysen nå, med ekskjæringer som er litt dritte, så blir de trent så hoppet i Jallis. God påske!